ikke bare i kraftpolitikken at nasjonalismen blir omfattet for tiden. For de av oss som EU-tilhengere, og det finnes vel knapt en forsamling i dette landet, så mer for EU enn denne forsamlingen, kanskje unntak av landsmøket til Europeisk Union. Men for de av oss som EU-tilhengere, så det ganske tøffe dager. Finanskrisen og eurokrisen sliter på solidariteten innen de EU-prosjektene. Og svært mange i det rike Nord-Europa er skeptiske til å bruke sine skattepenger på å redde sør-europeiske naboer som har drevet en uansvarlig økonomisk politikk. Og det har jeg egentlig stor forståelse for. Likevel så er det helt avgjørende at EU lykkes med å få skuta på rett kjøl igjen og på full fart framover. Det er alle helt avhengig av, også Norge. Og uten EU, så ville Europa sannsynligvis blitt langt hardere rammet av finanskrisen. For da ville regjeringene i Europa devaluert valuta. Da ville de innført proteksjonistiske handelsmurer. Da ville de avgrense arbeidsinnvandringer over en lavskatt. Vi ville fått et mindre fritt Europa, et mindre åpent Europa, og naboland som konkurrerer med et race to the bottom, i stedet for å bidra til gjensidig vekst, konkurranse og velstand. Og Norge er ingen isolert øy oppi det. Vi er fullstendig avhengig av at det går bra med våre europeiske naboer. Så vi sender 80% av eksporten vår til, og mottar 70% av importen vår fra. Og Jens Stoltenberg og regjeringen er smertelig klar over hvor avhengig vi er av at EU lykkes. Selv om Jens, enn så lenge, kan legge seg rolig ned i en oljemarinert hengetøye av et statsbudsjett. Og hvorfor skal ikke vi i Norge bidra til at EU lykkes? Hvorfor skal ikke vi bli med og skape det Europa som vi ønsker å se? Et Europa uten grenser. Et Europa som garanterer for demokrati og menneskeretter i hele verdensdelen vår. Og et Europa der vi i fellesskap løser de utfordringene som er for store for nasjonalstaten, som klimaspørsmålet, som frihandel, som et fellesmarked. For i alt snakket om mer demokrati etter 22. juli, hvorfor ikke ta en titt på det mest udemokratiske i hele det norske samfunnet, nemlig den husmannskontakten som vi kaller EØS-avtalen. For finanskrisen endrer jo på undergrunnen ingenting. Det er fortsatt helt meningsløst at vi i Norge skal følge lovet som ingen nordmenn har vært med på å vite. Det er fortsatt helt meningsløst at vi skal være med i det europeiske byråkratiet, men ikke i det europeiske demokratiet. For som jeg sa til Venstres landsmøte i april, for et liberalt parti bør det være helt åpenbart at samarbeid er bedre enn alenegang, at solidaritet er bedre enn egoisme, og at det er bedre å sitte i førersetet enn å ligge i bagasjerommet. Kjære unge mennesker, valget i høst, det gikk bra for oss. Veldig bra. Men det var egentlig bare en test. Den virkelige styrkeprøven kommer om 2 år. Ved stortingsvalget i 2020. Og valgkampen har jo startet for lenge siden. Dette er en stortingsvalgkamp som jeg har ambisjoner om å vinne. Jeg har vært med på å tape stortingsvalg. Og alle som har vært valgvaka rundt omkring i landet den 14. september 2009, kan underskrive på at det er ikke spesielt moro å komme under sperregrensen. Og det er i alle fall ikke moro å se Anniken Huitfeldt, Liv Signe Navarsete, Trond Giske og resten av den rød-grønne regjeringen bli gjennomført. Det skal ikke skje igjen. Og derfor sier jeg til dere at 8 år med LO i regjeringskontoret, det er mer enn nok. Det er mer enn nok! Særinteressen
i Bondelaget skal ikke få fire nye ord som bremseklosser for modernisering og liberalisering av Norge. Det landet her trenger en ny kurs. Og så er det selvsagt en stor utfordring for oss, som et liberalt sentrumsparti, å bli enige om en samlende strategi for det vi er med. De to uttalesene som er kommet inn til dette landsmøtet om regjeringssamarbeid, bærer i alle fall vittne om at det er en vanskelig diskusjon. Og det er bra, for regjeringsspørsmålet er viktig. Det er det viktigste spørsmålet ved et nasjonalt valg. Det spørsmålet som vi finner svar på i helgen, det er viktig for oss. Det er viktig for partiet. Og det er faktisk også viktig for landet. Men uavhengig om vi skal åpne for, og eventuelt sitte i, en regjering med KrF og Høyre, med støtte fra FRP, eller om vi skal være støtteparti for de to sistnevnte, eller sitte i regjeringen alle sammen, eller om vi skal være en regjering helt alene. Det er kanskje vært enklest. Så er jeg opptatt av at Unge Venstre i alle fall skal være klar på en ting. Og det er at en borgerlig flertall skal gi en borgerlig regjering i Norge, og at den viktigste saken ved neste stortingsvalg skal være at landet skal få en helt ny kurs. En kurs der vi får en regjering som stoler på sine egne innbyggere. En regjering som stoler på at folk kan ta sine egne valg, både når det gjelder hva skole de vil gå på, hva mat de vil kjøpe, eller hva tjenesteleverandører de vil benytte seg av for sine velferdstjenester. En regjering som synes det er bra at gründere får lov til å skape nye ideer, nye verdier, nye arbeidsplasser, og som våger å myke opp i en del arbeidsmarkedsreguleringer som hører til i en helt annen tid. En tid da en arbeidsgiver var en fabrikkdirektør med flossant, og en arbeidstager var en mann med sixpence på hodet og røyk i munnen, og der alle stemplet ut klokka 3:30 for å gå hjem til fiskebåten. For det er det dagens arbeidsmiljølov blir lagt opp til. Og i den tiden vi lever i, så trenger vi faktisk en regjering som kan gjøre alt det, og, ikke minst, en regjering som ser det som sitt viktigste mål, ikke å ta deg rike, men å hjelpe deg fattig. For det har blitt, langt flere fattige under den rødgrønne regjeringen. Og SV er svåre fornøyd med det. For jeg har jo i det minste klart å minske forskjellene, skriver jeg. Men hva har det å si om forskjellene er blitt mindre så lenge ingen har fått det bedre? Det er ikke klart forskjell på en liberal tankegang og en sosialistisk tankegang. Og det er ingen tvil om at dette landet her trenger mer liberalisme og mindre sosialisme. Det er ingen tvil om at dette landet trenger en helt ny. Men, før dette landet får en ny kurs, så har vi en veldig viktig jobb å gjøre. Vi må sørge for at så mange som mulig av Venstres første kandidater rundt omkring i landet i 2013 skal være unge, friske, engasjerte liberalere. Kandidater som har størsteparten av sin politiske karriere foran seg, ikke bak seg. Og så må vi sørge for at Venstre går til valg på et program som er grunnleggende liberalt og fremtidsrettet, som sier nei til verneplikt og landbrukssubsidier og kjønnskvotering, og ja til EU, til frihandel, til konkurranseutsetting av statlige monopol, og som er det grønneste og mest liberale programmet noen norsk parti noen gang har gått til valg på. Partiets salt, partiets fotsoldater og partiets fremtid. Vi skal fornye Venstre, og Venstre skal fornye Norge. I vår politiske plattform så står det et liberalt samfunn er alltid i forandring, og liberalere vil alltid se med kritiske øyne på det bestående og se etter nye radikale løsninger. Den setningen forsøker jeg å følge hver eneste dag. Og det håper jeg at dette landsmøtet også vil gjøre. Jeg har gledet meg til denne helgen her. Nå er den her.
Lykke til med forhandlingene, og tusen takk for deg.